Rosso fått en mann som egentlig ganske kjekk, eller i hvert fall var. Jeg spiser sunt og trener og stort sett ganske min så kjedelig, fiden min bare døll. Jeg skulle få tilbud om sko fra Armani og reiser til Kenya med innlagt safari. Hva drikker man nå? Det Fiji eller Voss? Men alt jeg får siste nytt fra danske båten og praktiserer oss på en sjø fra Obos. Ha, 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 tjara, haja, tjara, haja. Kan henne jeg forlanger for mye? Vær fornøyd med det du har. Livet går jo fint uten sushi og sånn. Det ikke noe gærent med fiskeboller, men rundt meg på jobb så leste, og jeg vet ikke hva jeg skal si, for alle har fått noe artig på face, mens jeg bare Frøya fyller 49. Si frem du kan komme. Du har vennerlig med mora di i dag. Del så alle kan se. Ubehag i underlivet. Har du fått bakteriell bak? Ikke si det. Det noe galt, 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 galt med algoritmene mine. Push-varslingen ut av syk. Push-varslingen ut av syk. Det noe galt, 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 galt med algoritmene mine. Jeg hekt ut av trends, eller toget. Favorittartisten min Pink. Jeg vil vite hva som trender på Twitter. Få tilbud om sexy BH som sitter. Og please slutt å mase om bursdagen til Frøya. Jeg vil heller ha litt nytt om headlines på Øya. Vil du være med på en undersøkelse om tannkrem? Du kan vinne 2 billetter med Kielferga. Har du 10 minutter? 10 minutter da vel? Noe kaldt, kaldt, kaldt